jævla diger. Det er en jævla diger svartbjørn. Fy flaten av diger. Da framme, så er det bare å begynne å sette opp kanon. Ser ut som det blir noe regn etter hvert, så det er bare å komme i gang egentlig. Det ser jo veldig greit å begynne å padle her, så det er jo bra. Da er jeg i gang altså. Det er litt merkelig følelse. Her begynner jeg å padle. Der over der. Men det begynner å komme noe tolevær. Ser det bak meg bak der. Det er skikkelig mørkt, altså. Prøv å finne den hytta som jeg har pratet på nede her. Det er litt lei vind, altså. Det er det. Det er ganske mye vatten i elva. Litt mer enn det jeg hadde håpet på, egentlig. Det er en hvithodørn. Den har fanget et eller annet. Nå har jeg vært på land på andre siden der bortpå og sett etter den hytta som på kartet skulle ligge der, men jeg fant det ikke. Så da hadde jeg tenkt jeg skulle se om jeg fant en leieplass oppe her. Men så tror jeg sandalen min at jeg så noe til hytta på andre siden her nå. Litt lenger ned enn det som står på kartet. Kartet her, vet du, det er... Det er bare veiledende greier, altså. Der bortpå er det et eller annet som ser ut for meg som hytte. Fy søren meg skal padle over at det, altså. Ja, nå gikk den i der forresten. Kommer jo på selvfølgelig fersk grislig møkk, da. Det er klart. Den så ut som den hadde fløget vekk, så den ble sikkert skremt. Jeg vet ikke om den ble meg eller noe. Hva er det annet igjen? Da skal vi se, da. Fy flaten er bratt oppi fra elva. Hvis vi så gritten, så skal den ligge oppe her. Jeg aner ikke, men vi får se. Ja! Ja, ja, ja! Nå har vi ekorn her, ser jeg. Dette er altså en gammel pelsjegerkøye. Som ble brukt frem til, i hvert fall til 85, vet jeg. Her går det vel an å være, da. Så har jeg vært en tur bort til en liten bekk bort på her hente vatten. Det er jævla tyst. Vattnet i Pelli må jeg koke først. Eller ta gjennom den vannrenseflaska her. Men det er noe drit å drekke ut, tur. Så da er det best når det kommer inn noen småbekker. Men det var jævla godt å finne denne hytta her nå, altså. Må rengjøre litt. Det er litt koselig det her. Ja. Det blir bra. Jeg hadde tenkt jeg skulle ta meg en jakter. Så da må jeg... Ta ut bjønneammunisjonen, eller sløggen, og sette inn jaktammunisjon. Sånn, så da tar vi en tur.
Kan ikke ha det stort bære. Sitter jeg midt langt ute i villmarka i Canada, helt alene, foran ei gammel pelsjegerkøye. Kaffe i hånda. Det er topp, altså. Det er dag 3. Jeg fortsetter å pelsjegerkøye. Jeg har så god tid. Og det er så fæl fart i elva, sånn at hvis jeg begynner å padle, så er jeg... Mila går så fort, altså. Der har vi kameraten min hatt, vet du. Og jeg etter middag, så da sitter han og et. Det kryr av ekorn her. Jeg har sett 6-7 samtidig rundt hytta. Her er første bever jeg ser på turen. Det er to av dem som driver på. Det går å se på noe som høres ut som det er litt småstryk foran her. Nydelig vær i dag. Skikkelig varmt. Der var det jeg hørte. Men det ser jo greit ut. Ganske fin natur her, altså. Fy faen. Ikke noe dyr enda i dag. Jeg har gått i land på her... Skulle det være en jeger, pelsjeger i 1905, som bygde seg hytte. Der. Det er jo en fin elg. Her fant jeg jammen meg resten av hytta, altså, gutt. Ut jeg ligger her i natt. Da er det første natta i teltet. Det blir spennende. Da må vi ta og gjøre klar hagla. Ut med jaktammunisjon. Og inn med sløgg. Det må ha noe på telttur. Og så den her har jeg vel kanskje ikke vist. Det er bjørnesprayen. Den har jeg et hylster på hofta. Ut med splinten, trykke ned, så stikker den forhåpentligvis. Ja,
Den tror jeg vi tar der. Da er første natta over. I telt da. Det gikk bra det. Jeg har søvet godt det. Det var noe jævlig kaldt om morgenen, så jeg vakna med en tretida og skalv. Jeg var krystallklart ute. Så det var nok 0 grader. Vi sitter... Ja, jeg tror det var 0. Det var litt minus, kanskje, men... Så jeg måtte ha på meg noen klær. Ellers var jeg egentlig søvig bra. Jeg har det, altså. Så det er bra. Nå skal det bli frokost. Da skal jeg dra videre nedover der. Nå driver jeg og pakker. Det er litt stress å pakke alt, altså. Der, altså, skal det opp i kanonen, da. Nå er jeg 500 meter nede for der jeg lå i natt. Og her er det masse ulvespor. Se sporet mine fra i sted her også. Det er en hel flokk som har gått her, tror jeg. Det må nesten ha gått her i natt. For det blæste så fælt i går kveld, så jeg har ikke tørt å gjøre bål. Og sanden er her. Den er jo sånn. Så den vil jo bare blæste over sånn. Så det. Det er kult. Det er artig å sette en hel ulveflokk. Nå ser det ut som jeg kommer til et av de områdene som jeg ikke det er noe glad i, altså. Pokkeren, hvor er det? Elva er fortsatt den her, da. Det er bare drit over hele elva, vet du. Sånn der. Det der er døden, altså. Jævla farlige greier. Kommer du borti det der, da blir du fort liggende under. Bikker, og så hekter du fast i grener som er under vattnet. Vi klarer å lure oss på innsiden her, så... Ny leier. Ser fint ut, men det er noe vanvittig med gåsemøkk her. Egentlig en dritt leier sånn sett, men nå hadde jeg padlet såpass langt. Så er det bjørnspor her. Ganske ferske. Der. Gleier litt. Gått opp der, tror jeg. Inn der. Så her hadde vi noen gamle, men jækla digre ulvespor. Se der! Det er ulve det. De er gamle, da. Men jeg tror jeg er noe av de største jeg har sett noen gang. I går la jeg meg klokka 8. Jeg var skikkelig sliten. Helt tom for energi i går. Og vakne i dag hatt klokka 8. Det søv godt her i hvert fall. Det er ingen fare. Skal vi ete frokost? Her er da frokosten. Det er en type granola. Frokostblanding. Den her skal være til 7 dager, var det vel? Og en sånn kopp, snyltkopp, 2,5 dl sirkus, er til 1 dag. Sånn. Så er det ganske greit.
Der er frokosten. Skikkelig godt. Nei, ikke så verst egentlig. Nå bestemte jeg meg for en halvtime siden jeg har brutt leier. Jeg er akkurat ferdig og klar til å padle. Her kjenner du en svartbjørn. Ja, nå drar jeg brutt leier altså. Ja, da får vi dra. Han så meg nå, og da fløy han oppover siden der.